Ja, det var en trist og grå start på dagen i Vestlandets hovedstad. Men det rønner i hvert fall ikke snø. Det er like grått og trist her i Merida. Her er det heller ikke snø, selvfølgelig. Forskjellen er at i Stavanger, der ser det ut så de kan få julestemningen ødelagt av snøvær på selveste julaften. Jeg får nå håpe at det ikke slår til. Her er det i hvert fall ganske grått nå, men solen skal komme frem senere. Nei, solen den kommer ikke før langt ut på dagen i dag, og det fører til at temperaturen blir veldig låg i dag. Ikke før på søndag kommer det brukbar temperatur i Merida. I Stavanger det regner det, så det er i hvert fall ikke snø. Det er grusomt vær, men det er i hvert fall ikke snø. Men huff og huff, allerede på selveste julaften kan det komme snø. Så de kan få ødelagt julestemningen på julaften av snø. Vi håper at det ikke slår til for alle i Stavanger sin skyld.